Selskapet krever en dame. Jeg var døde morgen i regn og storm. Det var etter gruva i mørk og larm. Last på 16 tonn med køl og stein. Og basen sa nå blir sjel og grein. Du lasta 16 tonn og hvor er det du vet. En dag eldre og en hjelp som er svært som Peter. Han ikke hente med noen. For selskapet krever en gammel blod. Jeg var følgen mormon i min sang. Slåsning og trøbbel i mitt minnen. Jeg var blodtrådt med spansker som mors beste venn. Har jeg kjent folk deg gjennom en sted. Du lasta 16 tonn og hvor er det du fed. En dag endre og en hjelp som er svært som Peter. Hva er det hent med noen? Selskapet krever en gang her Selskapet krever.